Kommer du deg? Kommer du deg? Ja. Skal du ha ballen? Skal du ha ballen? Skal du ha ballen? Moro? Hæ? Er det moro? Tullebok. Tullebok. Hæ? Livet er en ball som har pappa sa. Hæ? Finner du den ikke? Hva er ballen her? Ja. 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 Helt tullebok. Ballen du skal, eller Romeo? Ja. Er det ballen? Er det ballen? Er det ballen? Det er juks. Du venter på Romeo. Er ballen? Er det ballen? Er det ballen? Ja, er det ballen? Er det ballen? Det er juks. Det er juks. Nei. Løs på han. Faen type du ut. Hæ? Finner du ballen, eller? Romeo, ballen? Ga du opp? Hæ? Ga du opp? Skjønner du at du går opp? Der er ballen. Der er ballen. Snøfreseren? Det er rom i snøfreseren. Ja. Tullebok. Tullebok. Tullebok.